båt til eksamen. Og dette her er hotellparkering som vi var inne og så på. Det er en typisk sånn oppgave. Skal huske denne her, så skal vi lage et bookingsystem på et hotell. Vi har en ankomst- og avreisedato. Og de skal da få beskjed ut fra det hvilke romtyper som er tilgjengelige. La oss ta denne den enkleste varianten først. Vi har bare én type rom. Det er klart at si at oppgaven er akkurat det her. Lag et bookingsystem for et hotell. Det må vi vite selvfølgelig i utgangspunktet. Kanskje vi skal sette i gang den her. Ja, den går jo. Utgangspunkt. Antall rom. Hvor mange rom har hotellet? La oss si at vårt hotell har 30 rom. Har de da plass til 30 personer? Ja, 30 personer hver natt. Så det er et lite poeng her. Sant? Så vi må lage et oversikt over ledige rom. Sånn? Og så er spørsmålet, hvor lenge skal vi gjøre det? La oss si at vi sier ett år fremover. Slik at vi i utgangspunktet, sånn som jeg ville gjort det her, ville da være å lage en liste over alle ledige rom på hotellet. Og der vil det bestå av romnummer. Der vil det bestå av dato. Så rom nummer 1 er ledig den 27.11.13. Rom nummer 2, kanskje også ledig samme dato, og så videre nedover. Helt til vi ser på et eller annet sted nedi her, prikk, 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 prikk. Da er det rom nummer 1, 27.11.14. Og så må vi bare vite, er det ledig? Klikk hvis det er ledig. Avklikk hvis det er opptatt. For eksempel, og så må vi vite navn på gjesten. Men selvfølgelig er det litt dumt å putte inn navn på gjesten her. Hvorfor det? Jo, for hvis gjesten skal bo på hotellet i 2 uker, så har vi 14 navn nedover her. Så vi må beskjed om de er ledige eller opptatt. Og så putter vi inn gjestnummer her, for eksempel. Og så har vi en egen gjestetabell. Der vi sier at gjestnummer 123, det er han Per. Og han har adresse, kreditkort, og så videre. Så vi har en liste over gjester, og så skriver vi 123 her hvis Per har bestilt det rommet på den dagen. Hvis vi gjør det sånn at når vi initierer systemet, så spør vi hvor mange rom har dere? 30 rom. Hvor lang tid i forveien vil du kunne booke? 1 år, sier de. Så lager vi 365 av hvert rom. Poster. Så hvis det var 30 rom, og de ville ha det 365 ett år frem, så lager vi så mange poster. 10.000 poster. Ikke det? 3.000 ganger 3, ca. 10.000 poster. Det er ikke sikkert vi løste det på samme måte sist, men sånn vil jeg løse det nå. Og alle de 10.000 postene er satt til ledig. Sånn, et nytt hotell. Eller hvis det er et gammelt hotell som får et nytt system, så sier du, gjør det her, og så må du inn og så booke alle de bookinger du har i den boken din som snakker om bookinger. Så må du sitte da en kveld og legge inn alle bookingene fra den boken sin inn i systemet, men da er det greit. Så ideen er for å lage dette booking på hotellet, finn ut hva du har ledig plass, og så lager du alt det. Så
fornuftig grensesnitt, et mulig grensesnitt her, kan være 1, initiering, spør om antall rom. Og husk på, nå gidder ikke vi se på romtypen, nå ser vi bare på en type rom. Og vi, i praksis så vil du spørre hvordan er disse rommene nummerert. For det er ikke sikkert at de går fra 1 til 30. For de første etasje, de går kanskje fra 1 til 4, og det er 4 rom der, og så har du noen rom i andre etasje, og de har da 21 til 29 eller et eller annet sånt. Sant? Du putter inn etasjenummer. Men det gir vi blaffen i, for det er en detalj å få til. Antall rom, og så antall dager fremover. Og her kan han si at det er 30 rom, og her kan han si at det er 365 dager. Så må vi ha et lite problem. Hva gjør vi hver natt? Da må vi legge inn for en ny dag, for ellers så etter hvert vil vi ha brukt opp hele året, sant? Og du kommer på slutten, så kanskje han sier, kanskje bestille. Så vi må på en måte initiere nye datoer. Så sannsynligvis, hver dag, ved slutten av dagen, så tar du de bestillingene som gjaldt i dag. Du kan slette de, men sannsynligvis vil du hive de til historisk arkiv, fordi du trenger de dataene for å se hvordan er bestillingen nå i november i år i forhold til i fjor, eller 2012, eller 2010, eller et eller annet sånt. Sant? Men altså, vi må hele tiden hver dag ajourføre systemet, for da legger vi inn, så vi kommer til slutten av dagen i dag, da vil vi sannsynligvis måtte legge opp på 26.11. neste år. Sant? Så vi hele tiden ligger et år i forveien. Så han har valgt 365, så betyr det at ingen kan bestille mer enn ett år fremover. Men ett år, jeg tror det er det vanlige hotellet opererer med. Ok, så når vi har gjort det, så oppretter vi 365 ganger 30 ledige rom. Ikke det er selvfølgelig rom vi oppretter, men det er poster i systemet. Og så må vi også i tillegg hver dag klokken 00.00 eller et eller annet sånt. Sannsynligvis ikke det. Kanskje 04.00. Vi vet at liten aktivitet. Så tar du dagens egentlig foregående dags poster. Jeg kunne skrive rett. Slett poster eller overfør til historisk. Altså, nå ser ikke vi på fakturering og sånne ting, vi ser kun på bestilling. Sant? Så du kan egentlig slette de postene i forhold til bestillingsstemmen, de fra i går. Så i natt klokken 04.00 så vil vi tirsdagens poster fjernes. For det er foregående tid. Og så pluss legge inn en ny dato. En ny dato ett år frem. Så når vi har gjort det der, så er bestilling veldig enkelt. For nå har vi de postene. Rommene opprettet. Nå gjelder det kun å finne ledige rom. Så kan min bestilling være her. Jeg brukte det her på kino nå, sant? Akkurat samme idé. Når du oppretter en forestilling, sier Harry Potter går klokken 21 i kveld, så blir det opprettet et antall tomme billetter. Sant? Det er jo litt sånn som kinoen var i gamle dager. Hva vil du drive en kino før datatid? Jo, for hver forestilling tar du frem en blokk med billetter, og den blokken har like mange billetter som det plasser i kinosalen. Og så selger du fra den blokken plassbilletter, sant? Og når blokken er tom, vel, da er ikke det mer plasser igjen. Og det er det vi gjør her. Vi oppretter en blokk med hotellplasser, og når det ikke er mer plasser igjen, så er det fullt. Når vi har gjort det her, så er resten peanuts. For hva vil da en bestilling være?
en litt liten tavleplass her, men vi får godta at vi skal bruke den etter hvert og lage det programmet. Hvordan vil en booking? Jo, da får vi en fra og til dato fra kunde. Vi sjekker om det er ledig. Og i så fall, hvis ja, så legger vi inn data inn en bestilling. Så nå har vi delt det her ned i tre oppgaver. Er det ledig, eller to oppgaver, og legger inn bestilling. Hvordan skal jeg sjekke om det er ledig? Det blir det store spørsmålet nå. Nå kan det hende kunden har bedt om rom. Det kan hende han har oppgitt rom. Det kan hende du har lyst på rom 14. Jeg bestiller i Bergen, så spør om de har rom 14 ledig, for det er det største og fineste rommet med flott utsikt og god arbeidsplass. Vi er også bra med trådløse nettet fungerer der, så jeg spør, har de rom 14? Men det går stort sett bra om vinteren. Men hvis han ikke har oppgitt rom, så skal vi sjekke om det er ledig. Og så er det det at vi vil helst at kunden skal få lov å være på samme rom hele tiden. Hvordan gjør vi det her? Jo, vi må gå gjennom tabellen. Alle poster. For alle rom. Vi må søke rom 1-30. Og så må vi se om det er ledig på alle datoer. Om vi får en forløkke, eller en sjekk, sannsynligvis kan du plukke ut alle postene med hjelp av en SQL-setning som er fra den første datoen til den andre datoen. Da har du fått alle aktuelle poster. Så vi lager en SQL, plukker ut alle mellom datoene. Så det blir en SQL-setning. Og så er spørsmålet. Hva skal vi holde orden på rommene? Vel, sannsynligvis kan vi lage et array. Vi sier 30 rom på 1-30. Og det arrayet, hva skal vi gjøre med det? Jo, vi skal si om et rom er ledig i hele perioden. Så vi kunne sette det som en boolean. Da alle rommene er false, eller vi setter de egentlig til true. Vi sier at rommene er ledige, vi. Alle 30 rommene. Og så ser vi på hver post nedover, men hvis et rom er opptatt, så setter vi det til false. Så hvis det rommet er opptatt i perioden, setter vi false. Nå kan vi få to resultat. Det ene er at det finnes ett eller flere rom som er ledige. Og da svarer vi tilbake til kunden og sier, yes, vi har plass. Eller så kan vi finne ut at ingen rom er ledig i hele perioden. Og da får vi et kjempeproblem, så vi ikke løste sist. For det kunne hende at, jo da, du kan være i rom 1 de første tre nettene, og i rom 2 de neste to. Hvordan skal vi takle det? Ja, jeg spør deg. Jeg har ikke en god idé. Nei, naturlig vil du være og se om du kan flytte på de andre gjestene som du får. Ja, det er sannsynligvis, og det er det vi snakket om sist, sannsynligvis vil du bare si det at jo da, du skal få rom 14 hvis det er ledig.
Så egentlig så gadde ikke vi takle det problemet sist. Det vi sa, det at, og det er sånn de ofte gjør på hotell da, at de sier vi forsøker å sette rom på rom 14, men hvis det viser seg at det blir en sperre for en annen kunde, så flytter de. Så egentlig så får ikke du rom før du kommer til resepsjonen. Og hvis vi ikke skal gjøre det, ikke vi skal gi folk et rom på forhånd, så kan vi jo bare ha antall på hver dato på hvert rom. Da kan vi forenkle betraktelig. Så her må vi tenke oss litt om hva slags løsning hotellet har. Men det er klart at hotellet liker ikke sånne løsninger at du får et rom lang tid i forveien. For det blir en sperre, sant? Det var akkurat som den parkeringsplassen vi diskuterte det samme. Du får ikke en bestemt parkeringsplass, du får vite at det er en parkeringsplass. Men klart, hvis det er sånn at du har veldig mange forskjellige... Altså, klart, vi takler litt med romtype, da, sant? Og så sier at... jo da, du skal få et økonomirom eller et deluksrom. Og da telte vi bare opp antall, men det er det samme her. Egentlig kunne jeg si at vi har 30... Hvis det er hos hotell med spesielle rom, så kan jeg si at vi har 30 romtyper her. Ett rom av hver romtype. Men det vi ser nå er at det er fullt mulig å takle det her, men det er veldig komplisert dersom gjestene skal få lov å velge et rom. Det er noe veldig sjeldent at gjestene vet nøyaktig hvilket rom de vil ha. Ja, det er det, og det kan være at det, det kommer en del sånne helt spesielle hotell, sant? Der de har for eksempel, det finnes et i Nordgangsdal som har ett rom fra 50-årene, ett fra 70-årene, ett fra 60-årene. Så hvert rom har en sånn 10-årsperiode, helt fra 1910 til 1920, 1920 til 30, som er blert. Og da kan det hende, nei, vi har nå bodd på en av dere 1950 før, så nå vil vi bo på noe annet, sant? Men det som du sannsynligvis kommer tilbake til, er at en, skal du løse et datasystem som gir deg et spesielt rom, så er det vanskelig. Og det andre er at hotellet liker det heller ikke, for det gir en dårlig utnyttelse. Så hvis vi da forenkler, og så ser vi at vi har bare én romtype, du får ikke lov å bestille et rom, du får bare bestille plass. Da gjelder det bare å vite hvor mange vi har på hver enkelt dag. Ja, kanskje løs det med hvis det er de svært få som vil ha akkurat det rommet. Ja. Da kan du kanskje ha i kommentarfelt. Det er det de gjør. Ja. Det er det de, akkurat det de gjør. Det er din løsning som brukes. For det de sier, hva vil gjerne rom 14? Og hvis det er sånn at jeg kan få rom 14, så venter de med å gi det til gjestene når de kommer. Det er ingen bestilling av rom 14 på forhånd. Men når du kommer, så får du rom 12. Og når du kommer, får du rom 16. Og så forsøker de å bevare rom 14. Men hvis du kommer og skal bo der 4 dager, og det er bare rom 14 som er ledig de 4 dagene, så får du det. Og når jeg kommer og sier det, dessverre, det var ikke plass. Ja. Så det blir som en kommentarfelt med et ønske som de forsøker å oppfylle. Men stort sett så romtildelingen skjer i resepsjonen, når gjesten står der. Og da vet du, kan vi lage et enklere system, og da kommer vi tilbake til den løsningen som vi hadde sist. Og da trenger vi ikke opprette ledige plasser. Sånn som i kinosalen måtte vi gjøre det. For i kinosalen så er ikke det nok å få en billett. Nei, hvis jeg skal sitte helt foran til venstre, så orker jeg ikke gå på kino den kveld. Da går jeg heller i morgen, sant? Så på kino må vi opprette de ledige plassene. Hvis det var et veldig spesielt hotell, så måtte vi kanskje gjort det. Så her må vi tenke litt hvilken løsningsmetode skal vi bruke ut fra den anvendelsen vi har. Så når jeg begynte med det her, var bare for å vise at dette er den ultimate løsningen, men den vil bli veldig komplisert i vårt tilfelle. På kinosal gjorde vi det, greit nok, men på kinosal har ikke det problemet med dato. Jeg ringer ikke bort til kino og sier at jeg skal, se den, jeg skal være i den småsalen med de og de plassene, og så 3 dager på rad. Nei, du ser ikke samme film med 3 dager på rad, sant? Det er en bestilling ferdig med den. Så det slipper du datoproblemet. Selv om det er fullt håndterbart det her, så har vi akkurat det problemet, skal vi si til gjesten at det er fullt, fordi vi ikke har et ledig rom for hele perioden. Sant? Og det å bytte rom, det er jo kostbart for hotellet, og det er tungvint for gjesten, så det vil ikke skje normalt. Det kan skje hvis det skjer en tabbe i resepsjonen, hvis de har gitt, du kommer uten bestilling sent,
Og så sier de, oi, sant, vi har... Det kan skje, og det har vel skjedd av og til. Poenget er at du har... Du kommer kanskje uten bestilling, og de må jo helt innpasse på når de gir rom. For det kan hende at du skal bo i den perioden, og det rom 1 er ledig her, mens rom 2 er ledig her. Så de har ledig plass, men fordi de har vært dum å sende den gjesten som kom, her var gjest nummer 1, eller A, han kom hit, gjest B fikk det rommet, men gjest B burde selvfølgelig fått det rommet der, slik at dette er ledig for gjest C, som skal bo i hele perioden. Så det er litt opp til de sitte i resepsjonen eller datasystemet å tilordne rom slik at det blir ledig ut fra bestillingene. Så på et eller annet sted må det håndteres. Eller kan du risikere at du, at når du kommer der skal bo hele perioden, at du må ha bare på det ene rommet noen dager og på det andre rommet andre dager. Men det er klart at det som vil skje da, er at altså i praksis så skjer jo ikke det her, fordi at den gjesten der får ikke tilordnet rom før han kommer. Sånn. Så hvis du, hvis du løser problemet med å si til folk de får rommet når de kommer, så er det ikke noe problem, for da tar du bare et ledig rom. For da ser du alt fra i dag og fremover. Skal vi forsøke å løse den enkle løsningen da? Ok? Da tar vi heller, og det er interessant at hvis du skal ha sånn som på kino, så må du holde orden på alle plassene og alle datoene. På hotell kan du velge hva slags løsning du har, men hvis du velger den løsningen at du ikke skal bestille rom, men bare bestille plass, sånn, da kan vi gjøre på en helt annen måte. Da kan vi heller snu på hele flisen, og så lager vi en tabell som du har bestillinger. Her kommer P, og han skal være fra, fra den 26. i 11. til den 29. i 11. Og det er det eneste du trenger å lage. Da slipper du å initiere tomme rom for alle datoene. Ok, så er spørsmål. Hvor mange rom har du? Men vi har 30 rom. Det er oppgitt en annen gang. Kan ligge i en tabell. Eller oppgitt. Det må ligge i en tabell, slik at det er det. Og hva skal vi finne ledig plass? Jo. Det er å gå gjennom alle bestillingene. Innenfor det området som sin kunde har bestilt fra 28.11. til 29.11. Det skal bare være natt. Vel, da går vi gjennom her. Og så teller vi opp hvor mange bestillinger vi har på de to datoene, og er det mindre enn 30, så er vi fornøyd. Da er det ledig plass. Da kan vi legge inn en ny bestilling. Så her går det på det totale antall gjester vi har hver dag. Her lager vi ikke rommene, her lager vi kun bestillingene. Så vi har altså sett på, sånn som nå, vi har to muligheter her. En, det er lagre alle rom, plasser for alle datoer. Og det bruker vi på kino, og vi må bruke det på fly, men kanskje ikke på hotell. Selv om det kunne selvfølgelig brukes der også. Løsning 2, det er bare lagre bestillinger. Dersom det er plass. Antall på hver dato er mindre enn maks. Så i det ene tilfellet så lager vi alle plassene, tomme plasser. Og når du bestiller så får du en plass på fly eller kinoen. Det andre tilfellet så lager vi alle bestillingene. Og så bare teller vi opp hver gang og sier, oi, hvor mange bestillinger har vi på denne datoen her? 30. Dessverre er det ikke plass. Så her, det som er litt problemet her da, er at man må tenke seg hva slags type oppgave er vi i. Er vi i den kategorien?
kinofly, eller vi den. Kinofly, så er det forventet at du kan bestille en plass hvis du vil. Og det er klart at det eneste problemet da på kino som du kan oppleve, det er det at ettersom kinosal, hvis jeg får lov å velge plasser, folk, sånn, de forsøker å foreslå en plass inn til andre, men du kan altså risikere at det er to ledige plasser på filmen, eller på flyet, men ikke ved siden av hverandre. Men det vil du se. Så det er en kostnad for kinoen. Sånn. Egentlig så burde de dyttet hele, når det skjer, så burde de omrokert på alle plassene. Men nå har det, er det sånn at du har bestilt, du har klikket på den der, bestilt din plass. Sånn. Det som skjer på flyet selvfølgelig, og på kinoen, er de spør, du, kan ikke du flytte en plass bort, så får vi to ledige ved siden av hverandre. Sånn. Det skjer på flyet, og de ordner det sånn ad hoc helt på slutten. Men det er klart en kostnad. Altså det er en, hvis to stykker reiser, og de vil sitte ved siden av hverandre, så kan det hende at de ikke får plass på det flyet. Fordi det er fullt. Så den der har en del fordeler for kunden, men det er, kan skape dårlig effektivitet i systemet. Og hvis vi skulle selge rom på vårt hotell, og kunden skulle få lov å velge hva slags rom de fikk, så ville vi ha mye dårligere kapasitetsutnyttelse enn det vi kunne gjøre med det systemet her. Så det systemet vi har sett på, da har vi altså valgt metode 2, som er absolutt den enkleste. Og så har vi her så har vi bestilt plass. Fra og med det er så flott med kalenderen, får vi helt gratis, vet du. Nei, det var ikke lurt. Så velger jeg romtype. Og lager bestilling. Her har vi, hva slags data har vi her? Vi har rom. Vi har tre typer rom, økonomi, standard, deluxe. Vi har alle bestillingene. Er det ingen som er stilt i 11? Nei, så egentlig så skulle jeg, hvorfor ikke fikk ikke jeg, fikk jeg deluxe opp til et forslag? Ja, for å huke av at det her var fullt. Ja, men hvorfor? Jeg burde jo oppdatere den. Skal vi se på koden her? Hva vi gjorde? Vi kan gå gjennom den her litt. Greit, for det her er, altså det er løsning 2. Så litt så du kan få en oppgave her, så må du tenke hvilken type løsningsmetodikk skal jeg ha. Men klart, dere ville ikke fått et hotell med løsning 1. Det blir litt for mye kode. Men dere kunne fått en kino med løsning 1. Da man slapp å håndtere data på samme måte. Hva jeg gjør? Sjekk på om jeg oppgitt fornuftige data. At fra er større enn til, og ingen av de er null. Så. Hva er antall dager? Jo, for hver, hvis kunden skal være en natt, så vil da antall dager gå fra hver en. Vi skal ha flere dager, så legger jeg inn datoene her i antall dager. Så jeg går gjennom denne her, en sånn du var i trusetningen vi snakket om. Forhåpentligvis har jeg ute opp inni her. Jo,
Hvis jeg har kommet til datoen, så hopper jeg ut. D-en her økes med 1 hver gang. Og det er en dato. Egentlig så synes jeg den var litt delik D pluss E, men den går stort sett bra. Får vi håpe. Det skal vi sjekke på. Jeg er ikke helt sikker på det. Det er en dato. Den setter seg fra dato. Antall dager. Det er bare opprettet et array. Og det vil jeg skal legge inn hvor mange ledige plasser det er på hver dag her etter hvert. Hopper ut på til dato. Det er lik D pluss 1. Jeg regner med han takler det der med kalender og sånne ting. At når han kommer til 30. november og legger på 1, så blir det ikke 31. november, men det blir 1. desember. Det er en forenkling av DateAdd. Men vi kunne brukt DateAdd. Ok, når jeg har gjort den der, så har jeg fått dette array-et her opprettet så mange dager som kundene skal bo. Så det er bare en hjelper meg å lage en datastruktur. Hvorfor trenger jeg den datastrukturen? Jo, for jeg vil sjekke hvor mange ledige plasser det er på hver enkelt dag kunden skal være her. Og da er det enklere for meg å indeksere med 1, 2, 3, 4 enn å bruke datoen. Så begynner vi å se på bestillingene våre. Og her har vi romtyper. Hvis vi ikke hadde romtype, så ville det bare vært selvfølgelig antall plasser. Ok. Det første jeg gjør, er å nullstille dagarrayet mitt. Altså ingen bestillinger på disse dagene. Null bestillinger på hver dag. I de datoen kunden skal bo. Så, og ideen min her er at hver gang jeg finner bestilling på en dag, så øker jeg med 1. Hent alt fra bestillinger, få denne romtypen. Hadde vi ikke hatt romtypen, så ville selvfølgelig det forsvunnet. Så går vi gjennom dette array-et vårt, for i lik 1 til antall dager. Hvis kunden bare skal være natt, så er det 1 til 1. Skal det være 3 netter, det er 1 til 3. Og så spør vi, dette er den dagen datoen kunden skal bo. Det la vi inn her oppe. Inn etter dagarrayet vårt. Sånn. Det la vi inn der. La vi inn datoen. For vi ser at antall dager består av en dag. En dato altså, og et antall. Så det jeg vil gjøre er at når jeg er ferdig med den her, så skal den fortelle meg hvor mange bestillinger jeg har for hver dag for denne romtypen som kunden var. Så jeg går gjennom det array-et, og så sjekker jeg med hver dag dato. Hvis den datoen kunden skal bo hos oss, er inni fra dato til dato. Hva var det for noe? Jo, det er den bestillingen som ligger fra før. Da vet jeg at antall bestillinger på denne dagen her økes med 1. I intervall, det var en enkel funksjon som sjekket om denne datoen her lå mellom den og den. Poenget er at jeg vil vite hvor mange bestillinger vi har på denne dagen. Og siden dagarrayet mitt går fra 1, 2, 3, så må jeg bruke den datoen for å sjekke på den. Ok, her har jeg fått se at jeg har funnet i filen en bestilling som gjelder for samme dag som kunden skal bo, og da teller jeg opp antall med 1. Og så sjekker jeg dersom dette antallet er nå blitt større eller lik antall ledige plasser vi har der, så er det fullt på romtypen. Og så gir jeg en beskjed at rom sånn og sånn er fullt på
denne dagen her. Men forhåpentligvis så slår jeg ikke til her, så jeg går rundt her, sjekker med hver enkelt dag som kunden skal bo, og kommer jeg helt ut, og alt er i orden. Hvis da tekst er blank, da har jeg ikke vært innom her, for jeg satt tekst er blank i starten, da er det ledig plass. Her. Hvis tekst er lik fått en verdi, så må jeg legge ut fullt på den romtypen. Så bør jeg oppi her gjøre det her for alle romtyper, og det gjør jeg her. Hent romtype fra rom, sjekker med alle romtyper. Men jeg står ikke helt hvorfor jeg ikke fikk med luksusrommet. Jeg setter ikke den til noe. Og mulig vil ha inn et eller annet annet. Så får du bare la inn der haken her i tabellen. For å ta vekk det rommet, ja. Men jeg skal se. Skal du lage noe program for oss og gjøre det? Ja, men skal vi se hvis vi kjører det her. Åh, ja, vent litt. Romtype, antall plasser fra rom. Denne skal ikke slå til uten at... Vi kan kjøre denne her, så ser vi. Han skal bare være, ja, jeg sier at han skal være litt lenger da. Tre netter. Og da er bestillingen. Vi har egentlig bare den ene bestillingen her da. I det aktuelle tidsrommet. Og vi har 4 plasser på deluxe, 6 på økonomi, 8 på standard. Jeg kan lukke den. Lukke den. Så bør vi kanskje sette en sperre. Ok, fra dato er lik 29. og til dato er lik 2.12. Er de her 0? Nei. Dette var ikke lurt. Jo, riktig. Hvis fra dato større enn til dato, da gir vi feilmelding. Yes. Hvor lenge skal kunden bo? Var det 3 dager? Det gjør vi her. Det er noe lik 29.11. Teller opp antall dager, så blir den blitt 1. Oppretter R-element for første dag. Legger inn datoen. Så nå er dato for første dag 29.11. Kunden skal altså bo her 29.11. Vi øker det med 1. Og da fikk vi 30.11. Kunden skal bo her 30.11. Yes. Er vi kommet til 2.12? Nei. Og hva er dato nå? 1.12. Så den del lik det pluss 1, den takler han. Det er veldig mange sånne ting i Visual Basic som du ikke finner i andre programmeringsspråk, og er utrolig behagelig. Du slipper å holde på med dill. De ordner det der. Det er jo helt logisk, altså legger du 1 til en dato, så skal det være i forhold til kalenderen, men med skudde og hele skiten. Men det ordner Visual Basic bak kulissene. Skal vi se, nå har vi bodd her 3. dagen, og datoen er lik 1.12, så vi skal nok bo her 1 dag til. Så det er 4 dager en kunde skal bo her. Og nå er det blitt 2.12, som er til dato, og vi hopper ut. Så nå har vi et array, 1, 2, 3, 4. Der det første elementet, dag 1, er den fra datoen som er 29. Og det siste, dag 4,
det er til datoen den dagen skal flytte ut. Så fordi vi har forskjellige romtyper, så plukker vi ut data om rommene våre. Og så nullstiller vi antall plasser vi har. Det må vi huske å gjøre, fordi vi skal gå igjennom den loopen her flere ganger. Men datoen er faste. Og så må vi sjekke hvor mange bestillinger har vi på disse dagene her. 4 dager skal vi gjennom. Og så spør vi, denne her 29.11. ligger den mellom 26.9. og 5.10. Nei. I intervall. Dag større enn det gikk fra. Ja. 29.11. større enn det gikk 6.9. Men er dag mindre enn det gikk tilbestillingen her? Nei. Så i intervall er false. Det jeg har gjort da, jeg kunne jo hatt dette uttrykket som sto i intervall her nede, men det er litt tydeligere å lage det i en funksjon. Sånn at kompleksiteten i uttrykket blir skjult der oppe. Dette er altså en funksjon som returnerer true eller false, og den returnerer true dersom den datoen som kunden skal bo hos oss er innenfor den bestillingsdatoen som ligger i arkivet. Det er det ikke. Sånn som det er der, vil han gå igjennom alle datoene som ligger i tabellen? Alle bestillinger du har. Så de som har vært for 2 måneder siden? Yes, for vi har ikke noe opprydding. I praksis må du lage noe opprydding. Det jeg har funnet ut er at det er fordel å rydde opp hver natt. Av og tenker du at vi trenger å gjøre opprydding bare hver måned og sånne ting, men du gjør det hver natt. Du går ikke an å legge inn en kode på at han startet heller fra første dagen og bestillingen igjen. Ja, så det vil si at i stedet for at det her går på 0,001 sekund, så klarer du det å få redusert til 0,005 sekund, og kunden din jubler fordi at de har fått den... Nei, altså i praksis så... Ja, det er tid. Ja, men altså... Det der er noe man lett tenker, altså i gamle dager hadde vi jo trege maskiner. Og da vil du hele tiden tenke, dette er unødvendig. Men, sant, altså, innenfor et hotell, si at du har et hotell med 2000 rom, du vil ikke merke det om du ser på gamle bestillinger. Men, problemet er at hvis du beholder masse gamle bestillinger i systemet, så er det litt rotete. Så sannsynligvis bør du gjøre at hver natt tar du alle bestillingene fra i går, og putter de til historisk arkiv, og sletter de herfra. For jeg er helt enig, det er bare tull at de ligger der. Jeg har litt problem med dette turbokforlaget vårt, at jeg har laget alle leveranser, og alle fakturer. Så hver gang jeg skal sende en faktura til en bokhandel, så sjekker jeg hva vi har levert siden 2005, hva vi har fakturert siden 2005, hva gjenstår. Og det gjør jo at det blir litt rotet også. Men det går jo fort. Så i et profesjonelt system så måtte vi ha en opprydding. Det er helt riktig at alle disse gamle bestillingene skulle bare fjernes. Men selvfølgelig, det betyr jo ingenting for hastighet. Men det betyr litt for at du har uryddige tabeller. Men det har vi en gang nå. Så vi går opp her. Og får vel false hele veien gjennom her. Fordi vi har ingen bestillinger som passer. Så når vi kommer ut hit, jeg tror kanskje vi, hvis du vil vite om vi går inn dit, kan du gjøre sånn, og så kan du gjøre sånn, trykker du F5. Det var den siste bestillingen vi la inn i sted, sant? Det var den som gikk fra 29.11. til 30.11. Den kunden skulle bo en natt nå i november. Hva gjør vi her? Jo, vi sier at vi har en bestilling på denne datoen 29.11. Jeg tror det er bare den vi har, så må vi kjøre videre her. Vi har en til. Det var samme bestilling, men det bodde kanskje... Ja, den tredje. Ja. Yes. Her får vi dette. Jeg sa... Jeg skal bo fra til.
Det er egentlig fra og med og til, sant? Det er ikke til og med. Så hvis vi skal ha det, så må vi si til dato minus 1. Det ville vært naturlig, sant? I forhold til sånn som hotellet tenker. For vi skal ikke treffe her. For den bestillingen gjelder fra den 29.11. Den som ligger i arkivet til 30. Men vi har jo ikke tatt opp et rom den 30. Sant? Ja, men det ordner vi. At alle bestillingen gjelder fra klokken 12. Sant? Så hvis jeg bestiller et hotellrom fra 29.11. til 30. Så får jeg et rom fra klokken 12 den 29. til klokken 11.59 den 30. Jeg får ikke beholde rommet begge de to datoene, hele datoen. Så egentlig, så når vi opererer med dato på hotell, så er det litt ulogisk, fordi at vi, altså, dagen går sånn, mens hotellrommet i det der, sant, et eller annet sånt. Men, altså, det er avhengig kan du tolke det, sant? Vi kan si, sier du fra den 29. til den 30. så skal du bestille begge dager, men det er ikke logisk i forhold til et sånt hotell oppretter. Smart hotell, de forteller deg, når du oppgir to datoer, så forteller de du har bestilt for to døgn. Så får du kontroll, sant? Men det skal stå minus 1 der, altså. Det er en feil i programmet her. Altså i forhold til sånn som man tolker det. Det vil si at det eneste dagen denne ene bestillingen vår gjør at det er fylt, eller at vi har opptatt en plass, det er på den 29. Ikke den 30. Så hvis vi kjører den nå, så skal i intervall være false, og det er det vi vil. Men når vi nå kjører videre, så kommer vi hit. Og tekst ligger blank, for det har ikke vært fylt noe sted, skriver vi ledig plass på alle romtyper. Så her var det kanskje en feil. Nei, det er deluxe der, ja. Så kan de bestille deluxe. Jeg sier det kommer en til som har samme datoene. Jeg legger inn datoene her på nytt akkurat som i sted. Fire datoer. Velger første romtype, og der får vi også antall plasser. I intervall får vi første bestilling, men så finner vi den bestillingen vår. Og hvis jeg kjører videre nå, da har vi to bestillinger på den datoen her. Den første gikk fra 29. til 30. Nå er vi på 29. Og da ser vi at vi har fått enda en ledig plass her. Vi har, på denne romtypen har vi 6 plasser. Kjør neste. Det er den fra til. Det var den vi nettopp la inn. 2.12. Og her teller vi opp, men det er fortsatt ledig plass. Så vi kan egentlig bare kjøre gjennom denne her. Ledig plass på alle romtyper. Hvis vi nå ser på bestillinger, så kan vi egentlig gjøre sånn som du sier. Alt som er uaktuelt her fjerner vi. Da har vi altså bestilling av et deluxe-rom. Vi hadde bare 4 av de. Så vi kan bestille det her 3 ganger nå da, og se hva som skjer. Nei, den kan godt stå der. Hvor mange bestillinger har vi nå? 2 på deluxe. Vi kan ta, eller laget til den, synes jeg gjorde det. Da har vi
3 på deluxe. Nå kan vi se hvis vi forsøker å bestille en gang til hva som skjer da. Vi legger inn de 4 dagene i R-eier. 1, 2, 3, 4. 4 dager med 4 datoer og 0 bestillinger per rom. Vi går gjennom her for forskjellige romtyper. Og det vi er interessert i er bare de som er... Her fant vi en bestilling i dag, 29.11. Det var den første vi la inn, fra 29. til 30. Tell opp med 1. Den neste vi kommer til, da har vi en bestilling fra 29. til 2.12. Teller opp. Og her teller opp dager på hver enkelt plass. Vi gidder å kjøre gjennom hele en gang til. Ledig plass på alle romtyper. Og da må jeg lage bestillingen. Nå skal vi se. Nå har vi 4 bestillinger på deluxe-rom. Alle i den perioden der. Og hvor mange plasser har du på deluxe? Jo, 4. Den er fullt, bruker ikke jeg. Yes, hva skjer nå hvis vi gjør enda bestilling? Og si at vi gjør den fra 1.12. til 2.12. Er det ledig? Vel, vi henter, legger inn disse dagene. Skal vi se, vi henter romtype, legger inn 0. Ja, her står det 2 dager. Egentlig kunne den vært kjørt bare på 1 dag nå da, hvis vi oppfatter bestilling til ikke være begge de 2 dagene. Men det kan vi jo fikse. Her får vi et problem. Hvis jeg setter en stopper der. Da har vi altså fått romtype deluxe. Der har vi for denne datoen 4 bestillinger. Og antall plasser er 4. Og da sier vi at det er fullt på deluxe-rom. Legger inn i tekst her. Og så står det deluxe er fullt på 1.12.2013. Og når han foretar en bestilling da, så bør han egentlig ikke få lov å velge deluxe. Men det gadde ikke vi kontrollere. Det var sikkert den fullt ble nok brukt til den, hvis du setter den fullt, og så kunne du plukke ut den der da. Men det kan vi jo si, nå har de fått beskjed om at det er fullt på deluxe, hvis de likevel bestiller der, så er det jo deres problem, sant? Hvis vi ikke hadde romtyper, så ville denne oppgaven være betydelig forenklet. Vi kunne ta en kopi av denne her. Vi tar denne før vi... Det var caps locket satt på i sted. Da vil alt bli mye enklere. Rom. Design. Hva antar plasser? Bestillinger. Design. Trenger ikke romtype. Bestill plass. Passe på at vi ikke...
vekk. Romtype. Hvis vi skal forandre... Ja, finn antall rom. Bruker vi den? Jeg tror ikke vi brukte den, jeg. Nei. Det var en annen løsning. Og her synes jeg kanskje gikk en dag for langt. Så nå fikser jeg den. Jeg trenger bare å legge inn, vi oppfatter til dato som avreisedato, ikke som en bestillingsdato. Og vi trenger ikke den. Vi trenger nesten ikke nullstille antall, siden vi bare skal gjøre det her en gang, men det kan jo være pent å gjøre det her. Så går vi ned hit, og... Den trenger vi ikke å gjøre. Så her skal vi se hvor enkelt det her blir. Det kan vi se på i neste time, men vi skal bare forenkle den her. Og da har vi nullstilt. Hente på bestillinger. Vi har ingen romtype lenger, så den er grei. Vi sjekker på dato. Større enn... antall plasser, det må vi lese inn. Den trenger vi ikke. Det er kanskje blankt der. Nei, vent litt. Nå roter jeg. Sånn. Exit. Sub. Og da har vi ledig plass på alle rom. Det var en av det antall plasser. Den må vi nok lese inn. Så må jeg lure på hva den heter. Antall plasser heter den. Yes. Det resten var litt... Vi kan jo delete de to. Jeg har ikke noen romtype lenger nå. Select antall plasser. From... rom. Set standard. Lese inn denne ene verdien. Fra rom, og så må jeg deklarere den. Da kan vi debugge det her. Her ser det litt irriterende ut. Jeg får ikke... Ja, shit. Jeg får ikke tak i den. Jeg kan... ja, shit. Vi kan ta en debug. Ja. Den er grei. Save. Yes.
lage bestilling, kan det hende vi må endre det på. Jeg tror vi gjorde det. Ja, greit. Da vet du, har vi et flott system. Fra og med 27. til og med 28. ledig. Riktig. Skrive feil. Kjør en gang til. Da fikk vi 6 plasser. Yes. Legg en dager. Fra dato er 27.11. Til dato er 28.11. Vi hopper ut. Bare lagt inn en dag. Med den oppfatningen vi har nå. Setter antall til 0. Henter alle gamle bestillinger. Skal vi se. Feil der får vi fordi at den her er åpen. Da skal det gå bra. Dette er det fine med. Nå er lukket den. Og så ser vi på hver dag. Har vi en bestilling. Da teller vi opp. Det var ut, det var 27.11, og den var fra 29. Ja, riktig, den er utenfor. Det var også en bestilling utenfor. Nå er vi kommet til 29.11. Den er inni. Yes. Nei. Hva er det som skjer her? 27.11. Nei, selvfølgelig er jeg ikke under 29.11. Nei, riktig. Så det var jo kanskje dumt om jeg ikke velger en dag som... Det var ingen bestilling på 27.11. Ok, da går vi... Jeg tror vi kommer helt hit, jeg. Ned i plass på alle romtyper, ja. Hvis vi er om igjen, nå velger en dato som vi vet vi har bestillingen for. 29. til 30.11. Vi kan ta til, ja, vi har fortsatt ledig plass. Så må vi lage bestillinger her da. Så vi ser at dette programmet her blir betydelig enklere hvis vi lager på den varianten der du ikke har romtyper. Pent pynt lite program. Det var for å lage bestilling. Her var det datasjekk på input, at alt gjør den. Initiering av array vårt. Her. Og så sjekking med antall bestillinger. Så på eksamen, hvis dere fikk spørsmål om liggende, så vil det være den enkle varianten dere får. Skal vi ta pause til halv? Kan vi se litt mer på en annen... Hvis det er en annen oppgave vi skal se nærmere på, så kan vi ta det i farten.